could hear them howling from afar. I saw them rush into your car. In a moment, all went screaming wild. Until the darkness satt opp telt. Fyrt bål. Pegget masse, masse ved. Spist mat. Kokt vann. Kokt vann. Og så har vi spist har real turmat. Smart bra, så masse, masse gett. Og nå har vi tenkt å legge oss. I det lille ettmannsteltet vårt. Ja, det er ikke stort. Det er det ikke. Så. Men vi holder varmen. Det gjør vi. Det gjør vi. God natta. God natta.